Na, a slapom a rövid. Sagst du, ne? It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I'm designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Ja, Morten, hva vi skal si om denne dagen? Nei, det har vært ingenting, hverken å få eller se. Ikke. Har vi trua? Trua har vi, og det er taket siden det er laks på elva, men det er ingenting å se. Espen så det, du har sett. Ja, det er klart. Det er en eller annen, det er noe så å si ingenting. Da viser man elven igjen. Fyr bøter. Men det er klart. Nå bare fiske. Å ja, det var interessant da, likevel. Hva skal grise høre da? Jeg beklager ristinga i kamera, men det er når jeg skal ta denne helvete smygga. Det er bare litt i kekken. Jeg tror vi skylder på den her.